Hei, velkommen til Pixelcraft. I dag skal vi spille Speedrunners, og jeg skal vinne. Jeg er scout. Ja. Og du er... Jeg er markiplayer. Hvem er det? Markiplayer. Vi tar Det er en det. YouTuber. Ja. Det er bare en normal YouTuber. Nå spiller vi faktisk noe annet enn Minecraft. Ok, hva er kontrollen nå igjen? Nå. Ja, jeg gleder. Jeg skal ikke skjedder. Ja. Au, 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 au. Au. Hvordan hopper jeg? Hvordan bruker jeg ting? Hvordan hopper jeg? Jeg trykker space. Jeg Se på space. jeg springer med space. Hvorfor det? Det er juks. Jeg kan ikke springe. Jo, ja. Nå fant jeg det ut. Ei, så fint det er. Nu. Herregud. Nei. Jeg gleder sånn over deg. Jeg fant ut at jeg har hoppeknappen. Nå skal Jeg jeg inn. fant ut at jeg hadde hoppeknappen på feil. Grip, Ok, sånn tar jeg grip. Jeg husker ikke. Er det den? Hva kontroll... Hva knapp trykker jeg for å bruke ting? Jeg bruker W. Men det tar jeg boost med. Hva er du? Sting. Det er så uvant. Jeg har lyst til å bruke den tingen min. Vent litt. Boom. Aha. Jeg fant ut av det. Yes. Jeg husker ikke min egen kontroll. Wow. Det er ikke lov. Kom an. Det er her du drepte meg sist. Så du drepte deg selv. Hva var det for noe? Det følger bare opp i himmelen. Ja. Det er lov det. Så nå, se hva jeg Så har. supporter du ofte. Jeg teleporter ikke. Ikke lyg, Ruben. Ha det. Jeg har ikke fått noen sånne spesielle ting, egentlig. Takk. Takk. Hva er det du takker meg for? Vet ikke. Har lyst. Takk. Vær så god. Jeg glemmer alltid at jeg hopper med den knappen. Kom igjen, nå skal jeg vinne. Kom og hopp da. Spring! Nå vinner jeg. Juks. Nå vinner jeg. Her vinner jeg. Her vinner jeg. Gjør du det? Ja. Hørte du ikke jeg sa det? Nei. Jeg vet bare deg. Ja, jeg kommer ta deg. Ja, men du spant alle kassene mine. Så. Ja. Superspeed! Hei. Jeg tar... Ei, Ruben. Ei. Shit. Ikke Jeg har kloke bukke. Ikke bruk den. Hei. Hei, Ruben. Hei. Traff meg aldri. Jeg om du vinner. Og ikke noe. Det er veldig skummelt. Ok, jeg har det veldig feilt. Ei, søren. Så close to death. Etter denne runden må jeg bare gjøre noe, så bare kan du stå stille etterpå. Hæ? Jeg må bare skifte på noe, for jeg har noen feilkontroller her. Ok. Jeg bruker den kloken samme måte som jeg hiver ut ting. Ei. Så liker jeg ikke hoppingen min. Kom an. Kom, nei. You never gonna Nei. win this game. Kom an. Herregud. Nå vinner jeg. Ja, du vinner dette.
Jeg kommer til å gjøre dette. Ja, men du har spilt dette mye mer enn meg. Det er juks. Ja, men jeg har aldri... Du har spilt kontrollen her, Mare. Ja, men jeg lagde mine egne kontroller. Jeg. Ok da, jeg fikk ikke... Hei du. Jeg har ikke noe med mine kontroller. Jeg Bare litt, sikkert. men ikke mye. Hei du. Ikke prøv deg. Var det koselig? Nei, det er vanskelig. Du eier jo. Da må du si Jeg fikk takk. kontrollen. Ja. Jeg vet det, takk. Jeg har faktisk funnet ut hvordan jeg kontroller han her. Multiplayer. Det er ikke bare han som har det i kontrollen. Jeg vet det da. Nei, nei, så fikk jeg Åh, det er jo 50 meter vei. Jeg vet det. Sikkert mer. Vent litt på meg. Aldri. Jeg kom nærmere noen, det er derfor du vant. Tapte. Du prøver å hive kasse på meg, men du trår på en stol. Det rimte. Jeg liker at jeg bruker en klo... Nei! Ok. Du drepte deg selv. Du gjorde så sant. Nei. Og det er siste man vinner nå. Å nei. Stygging. Jeg skal ikke tape dette. Sikker? Jeg kan... Jep. Veldig sikker. Hopp da, herregud. Ja. Ah! Spring, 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 spring. Jeg er sikker råd. Er du sikker? Nei! Stopp! Prøv igjen. Jeg er ikke ennå sikker. Jeg skal sikker helt i vinne Du dette. teleporter så sykt. Nei! Ja, du har teleportet. Du teleporter bak. Ha, Spiderman tok deg igjen. Kanskje ikke helt. Hvis jeg bruker spillmannkreftene mine, så går jeg bakover. Men, ja, hvis jeg treffer deg med en trådmann. Åh, du traff meg ikke. Ja, hvem trenger å treffe deg? Når det er bokser. Bokser. En bokser eller en bokser? Så den. Ah! Nei! Jeg er klar for det. Å, denne runden var jo evig. Da får du aldri tape. Tap. Så går runden Nei, mye så raskere. Takke. Tap selv. Yes. Ja, sant. Nå kan runden gå mye raskere. Da blir døden jo. Jeg går rar. Boksefalskhet. Nei, så bommer jeg på deg. Gjorde du det? Ja, jeg tror det. Gjorde Det faktisk her jeg det. suger. Goodbye. Hæ? Jeg hadde vunnet. Det var vanskelig. Ja, sånn går det. Skal vi gjøre mer? Vi tar Random Workshop. Ta den. Det er sånn baner som andre har lagt. Ok, før du begynner kan jeg skifte på kontrollen min. Og så stille. Tror ikke du kan gjøre det midt i en runde. Jeg kan se. Jo, det kan jeg faktisk. Kontrolls... Jeg gidder ikke endre. Oi, shit. Tilbake. Cancel.
Continue. Jeg øver meg, jeg. Ok, jeg tror jeg har noe sånn perfekt her. Vent litt. Skal du Ikke bruke så, den. skal du bruke så sykt lang tid? Da stopper jeg Ok, opp. ja. Klar. Det er juks. Du Nei, samler meg. nei, det er din, du som jukser fordi det tok så lang tid. Det er juks å bruke lang tid. Er det det? Det er bare meg som kjenner. Jeg er uvant med denne styringen jeg tok nettopp. Whoop. Scouten eier deg. Hvorfor springer du feil vei? Hvorfor springer du feil vei? Vet ikke, så du vil. Du svarer sykt sent på spørsmålet mitt. Du svarer veldig sent på mitt spørsmål. Du stilte aldri et spørsmål. Gå på laseren! Du... Kødder du? Så jeg går på laseren, så drar du meg i laseren. Jeg skal ha den. Du er heldig. Nei, jeg er proff. Nei, aldri. Oi, du har enda raketten etter deg. Eller var det min... Nei, din rakett som sprang etter meg. I don't know. Spiderman-kreftene mine svikter. Du har aldri vært god i spennende krefter. Never. It's let not let you win this. Ok. Kult. Ja, det er kult. Det òg. Ja. No. Nei, laser. Nei, Jeg skjønner ikke hva du mener med det. Du skjønner aldri noe. Det har du rett i. Kommer det en ball etter deg? Oi! Hvor kom den raketten fra? I don't know. This is mystery. Nei, det er mysteriet. Du har aldri den ut. Robin Hood var ikke en detektiv. Tror jeg. Hæ? Ta deg igjen. Nei da. Nei, stopp. Slamming. Det var uflaks for meg. Spis rakett. Spis rakett, ja. Jeg snakket om meg selv. Nei, jeg er så død. Jeg bare gir opp, jeg. Ha det. Ok. Du har så M på brystet for muskler. Nei, det står faktisk på markedløyer. Nei, det står for muskler. Ja, det kan nok det også. Hvis du vil det. Ja, men det er ikke deg, altså. Det er fyren du er. Nei da, det står for meg. Nei, jeg vil ikke la deg vinne. Samme side igjen. Woho! Jeg vant. Det var bra bane. Nei. Det er dårlig bane. Igjen. Ok. Er dette siste runde? Ja, dette er siste runde. Den som vinner nå, vinner hele greia. Vinner liv. Oi. Jeg visste ikke... Jeg trodde ikke vi skulle begynne. Hvorfor trodde du ikke det? Fordi jeg skulle bare gjøre noe. Ja, du sa ikke det. Jeg ser ut som jeg vinner livet her. Winning life. Wow. Ok. Ruben sin nett klikket, så tar vi en siste runde alene. Vi spiller med random online folk.
Jeg er scouten. Og der er oppe nå. Grei dette her. Kom an. Kom an. Jeg er inne nesten. Haha. Fikk han til å treffe seg selv. Nei, søren. Kom an. Det suger. Ok. Hvorfor kan jeg ikke bevege meg? Der. Han dør sikkert med en gang. Jepp. Hva skjer nå? Kødder du? Om du kødder. Sånn ser. Ok. Jeg døde. Så jeg tappte. Håper du likte videoen. Husk å abonnere og like videoer og ha det.